Hei, jeg heter Nils Henning Hontvedt. Jeg ordførerkandidat for Horten Arbeiderparti. Jeg har sittet som ordfører siden 1999, og jeg gleder meg til å fortsette. For oss står dette valget om trivsel og trygghet. Det knytter seg til eldreomsorgen, hvor vi skal gjennomføre den såkalte samhandlingsreformen på en god måte lokalt. Det handler om skole, hvor vi skal investere i nye skolebygg. Sentrum skole, Granli skole, Åsgården skole og så videre. Og det handler om byutvikling. Vi ønsker å utvikle nye bydeler i havnområdet og ved indre havn. I tillegg til at vi også kommer til å legge stor vekt på å videreutvikle næringspolitikk og legge til rette for arbeidsplasser, blant annet ved å videreføre den tradisjonsrike Horten havn. Godt valg!